Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann enn kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. De laster tungtvannet over i lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Denne kommer jeg til å trenge. Bare to steder igjen nå.
Dette må være bygda de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metallryken. Det her. Jeg må ødelegge alt. Der Kain. Tyskerne er oppover det tungtvannet der. Ich bin an der Pause gekommen. Ich habe ihn zu meinem.
en soldat! Det var alle. Thank you.
Vannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Det en makt, ikke? Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De er her! Thank you.
Schritt weiter!